Hei folkens, og velkommen til en helt ny video på min kanal, og en helt ny episode av Oppdrag Futt. Det er episode 42, og jeg må innrømme, jeg synes det er kult at vi begynner å nærme oss 50 episoder av denne serien, og jeg er spent på hvor mange episoder vi klarer i løpet av denne serien her. Jeg synes vi har vært flinke til å holde hjulet sånn tålelig gang, selv om jeg av og til er litt slack på serien, men stort sett så klarer vi å holde hjulet i gang, og det er jo på en måte bare den brukeren her bruker tiden min på, så det skal jo ikke være så vanskelig heller. Det er forskjell fra i fjor da, der jeg kjørte to brukere, så men ja, det vil skje på skjermen nå, det blir litt rønn postcam dirty, for jeg har ikke hatt så mye tid til å, ja, jeg har bare grindet off-cam egentlig, det jeg hadde tid til. Så det dere får se her er at vi fullfører da Ben Yedder SPC-en før det helga som var, for jeg var litt gira på å prøve han i weekly-ligen, prøve noe nytt, og så videre. Fra rewards-ene våre på torsdag så fikk vi jo da en Sadio Mané som vi ser solgt der for 154k. Det var coins som jeg trengte for å, ikke nødvendigvis for å fullføre Ben Yedder, for der hadde vi nok coins, men vi trengte den for å få kjøpt inn noen av spillerne som vi trengte til laget for å få plass til Ben Yedder. Så her ser vi at den SPC-en var fullført, og jeg var veldig spent på å få prøvd ut det kortet her. Jeg synes det ser veldig bra ut. Ben Yedder er en veldig populær spiller hos mange som spiller ut med team. Så selvfølgelig blir det vær spent i forhold til han da. Så, SPC-en har vært fullført, vi får selvfølgelig Mark matchup også på torsdag, skal fullføre det med den første som er Rangers mot Aberdeen. Den er fullført, får bare en sølvpakke fra den da, men det er noe for så vidt greie spillere å få uansett. Så går vi videre til Ajax PSV, der jeg hadde litt av den spillere av duplicates, vi gikk videre på den, fullførte den ganske greit også. Det, ja, Mark matchup, det er greie spesielt å få fullført, så lenge du har litt spillere i klubben, og det har vi som regel når vi tar vare på alt sammen, så det gjør spesielt mye enklere, og da får vi jo gratis packs da, så det er alltid kjekt. Her så var det da Atletico Madrid mot Real Madrid, den fullført, får ikke noe bra fra den heller. Og så er det den siste som er Panathinaikos mot Pauk, den også blir fullført, og da er vi ferdig med den her. Market matchupen får noen packs, gjenstår å se om vi klarer å få noe bra fra de siste packsene her, men de blir i hvert fall åpnet, vi får ikke noe bra fra den neste siste, og heller ikke fra den siste som vi kan se her. Så Mark matchup var ikke noe sånn stor suksess den gangen her heller. Så ender vi opp med oss helt til stegen, sånn at vi da skal få roa til den siste spilleren som vi trenger i laget, og det som vi ser her, det er da Lionel Messi. Så her har vi laget som jeg gikk inn i den weekly-ligen i helga her med. Lag som jeg var ganske spent på å få prøvd. Men jeg må innrømme, jeg kan si allerede etter helga her nå at defensive midtbanene mine, de svikta meg litt. Men det hadde jeg nesten litt forventet, for det var de klart svakeste punktene i laget. Så, men jeg synes vi klarte oss greit, samtidig så synes jeg Messi var en liten skuffelse. Jeg hadde forventet kanskje litt mer fra han. Altså, ikke misforstå meg, altså han var god, men jeg trodde han skulle være bedre. Det var litt sånn, litt casen her da. Så ser vi at vi har fått den her Martin Ødegaard Future Stars akademispilleren. Jeg vet ikke hva du skal helt kalle det på norsk, men ja, det sto noe i hvert fall der. Den er et kort som du har mulighet til å oppgradere, eller det er jo litt sånn tricky fra EA sin side da. Du får ikke oppgradert akkurat det kortet, men du kan bruke det kortet til å få et nytt kort. Du kan bruke det igjen for å få et nytt kort, som på en måte bare blir høyere og høyere rating da. Fra 80 til hva var neste kortet? Er det 80? Jeg vet i hvert fall 84-85, og så er det 87. Men om det er noe imellom 80-80... Jeg lurer på om det er 80-82-84-85-87. Mulig at jeg tar feil nå, men uansett da, du har muligheten til å jobbe deg oppover. Som du kan se, så har vi fullført de to... Ja, det blir jo de tre første da, på det Martin Ødegaard-settet. Det er jo først når vi har fullført alle sammen her, at vi får det 87-kortet. Men da må vi også fullføre spesifikke objectives rundt dem andre versjonene igjen da. Det er litt sånn innrykket, men jeg regner med at de fleste er up to date med den objektiven og vet hva den går ut på. Men
Ja, det er mange som har på en måte slaktet akkurat den objektiven, og at det er på en måte litt lureri fra EA, for at du får ikke oppgradert et kort. Du gjør objektivs på samme måte som tidligere. Det er bare nesten enda mer jobb på en måte, og det er jeg til en viss grad enig i. Samtidig så synes jeg det er et nytt og fresh konsept, så jeg er uansett greit fan av det, men det kunne selvfølgelig blitt gjort på en annen måte. Det kunne, for du har sånn i de andre IE-spillene som NHL, NBA og sånn, eller NBA er jo ikke IE da, men lignende sportsspill da, med Ultimate Team og sånn, så har de på en måte sånn at du har det ene kortet som kan oppgraderes. Du må ikke bruke det kortet til å få inn nye kort. Så det er garantert at det er mulig fra EA sin side å få gjort det. Det føler jeg meg rimelig sikker på, men uansett, jeg liker det konseptet, selv om det er litt sånn tricky fra EA sin side, så synes jeg i hvert fall at det er et nytt og bedre konsept. Vi ser i hvert fall at de forferdige 84-kortet, rakk ikke å følge med underveis om det var noe kort imellom, så det er mulig at det hopper bare rett fra 80 til 84. Nei, det tror jeg ikke. Nei, jeg tror det var et 82-kort. Det skal jeg ikke si helt sikkert, men jeg mener det. Det spiller jo uansett for så vidt ikke så stor rolle. Så vi fullfører videre objectives, for at jeg er giret på å få komme meg opp det øverste, altså nivå 30, så fort som mulig, for vi har et Akanji-kort der, som passer perfekt inn i laget mitt. Da ble jeg nødt til å gjøre nye endringer. Jeg tror nok ikke jeg kommer til å beholde Messi så veldig lenge. Rett og slett for at jeg var ikke sånn ekstremt stor fan av en. Jeg synes det var på en måte billigere spillere som gjør omtrentlig samme jobben, så jeg er ikke så giret på å bruke 1 million, nesten 1 million coins på det. Som vi kan se der, så får vi faktisk våre 300. seier i Weekend League, noe som gjør at vi får tak i den her Ultimate Packen, som vi åpner med en gang. Siden det er jo da Future Stars, vi har mulighet til å få noe bra, så jeg håper jo selvfølgelig på å få det. Det gjør vi ikke, for vi får faktisk bare en board, og det er faktisk Pickford. Jeg var utrolig skuffet med den packen her. Den er jo i tillegg en tradable, hvis jeg ikke husker helt feil, så det er utrolig kjedelig å ikke få noe bedre fra den. Men til slutt så får vi faktisk tak i den Golden Goat, noe som er utrolig kult. Vi har ikke enda fått tak i den geita for Division Rivals, heller ikke 300 seire i Squad Battles, men vi begynner å nærme oss der. Men det blir nok ikke i løpet av Future Stars promoen, det føler jeg meg rimelig sikker på. Så har vi da Squad Battles Rewards, jeg grindet Icon Swaps, fikk meg opp på da det som var Elite 1 finish. Det gir oss da to 55k-packs som vi har brukt og hatt ganske mye flaks med. Fra første packen så får vi faktisk en walkout. Toni Kroos, ikke den beste walkouten sånn sett, men fortsatt en walkout. Vi fikk også 30.000 coins. I tillegg til en Igalo her som ikke er transferet til United helt enda. Så ja. Nei, vi fullførte i hvert fall Squad Battles-uka der med Elite 1. Jeg tenkte det var ganske genialt, eller smart å få gjort, siden vi hadde litt bedre team med Weekend League, siden den ble extendet. Så til slutt så ble jeg ferdig med Weekend League-en min. Fikk tak i det her Icon Swap-kortet for 12 seier i Weekend League. Endte jo på 17 seier i den Weekend League-en her, så ga vi oss der. Men da har vi et sånn lite segment til slutten her, med bare noen upgrade-packs før vi avslutter videoen. Så siden klubben min var rimelig stekt med duplicate, så valgte jeg å kjøre på med litt av de her upgrade-packsene, 81+. Så vi har noen packs ekstra i storen her i den videoen. Skal ta åpne og se rett og slett hva vi får. Fått rydda litt på transferlisten. Vi har da blant annet en pakke også med to sjeldne for å bruke opp noen av non-raresene. Resten har jeg brukt jo raresy, for dem som kjenner til den spesielt. Så da tror jeg vi bare kjører på. Se om vi klarer å få oss en Future Stars fra den packsene her. Første pack, ikke noe board. Vi får dermed en Gignac og en Zarate. Så går vi videre til de her 81+. Vi får se om herene her er noe bra i det hele tatt. Jeg tenker hvis de er bra, så er jeg litt gira på å gjøre flere av dem. Vi starter faktisk med en board. Ikke noen walkout dessverre, men det er i hvert fall en board. Kan det være en Vidal, eller er det... Det er Aranguiz. Så det er en grei start for også en Herrera. Så vi beveger oss videre til de neste her. Sjekk om vi klarer å slå da 83-ratinga. Jeg har brukt som regel ikke å ha så veldig trua på disse packsene her, men det kan jo. Altså, det finnes folk som får mye bra for herrene, så hvorfor skal ikke jeg kunne få det? Men vi har ikke gjort det helt enda. Vi har fortsatt to stykker igjen, så får vi se om vi klarer å avslutte bra her. Come on, det er i hvert fall en board.
Ingen walkout her heller. Og vi ender opp da med en Casillas. Vi får se om den siste packen er bedre enn det. Eller om det rett og slett bare blir skit. Vi får faktisk en board i siste også. Ender opp da uten walkouts. Og vi får da til slutt en Borja Iglesias i siste pack. Så fra 4 81 pluss, så får vi faktisk board i 3 av dem. Men yes, det er i hvert fall slutten på denne videoen. Jeg håper dere har likt den. Ta i så fall og legge igjen en like. Trykk på abonner hvis du ikke har gjort det. Så snakkes vi igjen i neste video. Ha en fin dag videre. Ha det bra.